Beija, beija, beija. Jeg catcher her. Spiste pølse med da. Hei, folkens! Oh my god. Oh my god, oh my god. Jeg og Markus har endelig fått roomien vår nå på plass. Det helt nydelig. Hun ute på butikken nå, så nå benytter jeg sjansen til å skrike. I dag så det mandag 4. januar, og jeg har tatt meg 2 ukers ferie, og det har vært veldig deilig. Jeg har jo lenge, i 2 år, trodde at jeg har vært utbrent, og jeg har hatt ingen energi over en lengre periode. Jeg har nesten vært litt redd for at jeg har mistet gløden for YouTube, men så har jeg på en måte tenkt at, ja, men herregud, hvorfor er jeg utbrent? Jeg gjør jo ikke noe annet enn å sove eller å spille videoer til dere. Jeg har jo litt andre ting også, men ikke ting som krever fryktelig med energi. Men så har jeg jo forstått at det å være utbrent er jo litt mer enn det, men det ikke det vi skal snakke om i dag. Jeg har i hvert fall kjent på det å på en måte ikke tenke på YouTube så mye i 2 uker. Ikke tenke på å lage videoer og vite at mandag 4. januar, da skal jeg lage video. Det har vært ekstremt deilig. Fordi nå så kjenner jeg at jeg er veldig, veldig klar til å ta 2021 med storm. Vi får håpe at dette året her er året vårt, hvor alle blir vaksinert og at vi endelig kan dra på ferie igjen. Den videoen her blir litt mer sånn snakkevideo, litt sånn chill, fordi jeg har savnet dere, og jeg har savnet å ha noen å prate med. Men den videoen her har jeg lyst til at skal være en slags recap om egentlig det året her, og hvordan jeg har på en måte sett på meg selv, hvordan jeg har vokst. Jeg har lyst til å snakke med dere om hvordan jeg har hatt det året her, og hvordan året mitt endte. Og det finnes ikke en bedre app for å få opp alt du har gjort gjennom et helt år, enn Snapchat. Så la oss gå gjennom hele Snapchat-rullen min 2020, og så mimrer vi litt. Oh my god. Januar 2020 var jo veldig bra start på året, tror jeg. Det var før korona kom. Ja, vi kan jo begynne med nyttårsaften i fjor. Her så hadde jeg angst. Som vanlig. Selv på nyttårsaften kan man ha angst, selv om det det siste man vil akkurat nå. Så om du sitter med samme følelse som meg, vit at mange andre gjør det også. Verden urettferdig, men det ingenting jeg har energi til å kjempe for akkurat nå. Jeg har kommet meg hjem, har kjøpt meg pizza og melk, og nå skal jeg slappe av og se Friends. Ikke tidenes avslutning på dagen, men jeg har fått være med de jeg liker best, og, og det kunne ikke blitt bedre. Masse godt nyttår og fuck angst. Her meg og pizzaen min. Her en av mine frustrasjoner og ting som irriterer meg. Jeg veldig glad i å bruke Snapchat som en irritasjonsplattform, hvor jeg bare kan roaste fra meg ting jeg bare synes irriterende. Så for eksempel når folk gjør prankevideoer og skriver i titelen «Shit, jeg gravid!» og så begynner personen med å si «Så i dag skal jeg pranke kjæresten min!» Det irriterende. Det sånn et par ganger ok, men når en hel YouTube-kanal kun baseres på klikk, da gjør du YouTube på feil grunn, synes jeg. Hva er det her for noe? Jeg bare tar opp på cam. Hva er det? Nå føler jeg så jævlig full. Nyrene mine kommer til å si ha det fint. Markus, jeg kommer bare til å vise denne til deg, for jeg sover. Svir enda med deg, de renner. Unnskyld meg. Unnskyld meg! What is this? Du vet du begynner å bli full når øya ruller bakover i skallen din. Den videoen her er definisjonen på mitt liv. Her var vi på filmkveld hos Victor. Det var jo en sånn greie vi startet med da, om at vi skulle ha sånn Disney-kvelder. Jeg tror vi var der 3 ganger, og så kom korona. Men det var veldig hyggelig de gangene, og vi så aldri noen filmer som jeg ville se, fordi jeg er ikke så Disney-fan som det Markus er, og Ole er, og Victor er. Så de har jo sett alt, sånn at når jeg ville se Frozen, for den hadde ikke jeg sett det, ville ikke de se, for at den var jo så ny. Så de ville jo se sånn gamle, ikke sant? Og så, men det ble hyggelig, hyggelig lag, ikke sant? Og så kom vi jo til Vixen Blog Awards. Og jeg har aldri vært noen fan av Vixen Blog Awards. Jeg har vært der 2 ganger. Første gangen så hadde jeg angst hele dagen.
fordi det var mye mennesker. Det var en ting jeg aldri hadde vært på før. Og året etterpå så syntes jeg det var dritkjedelig. Jeg satt og snakket med Cornelia hele den kvelden der. Fordi at jeg, altså Vixen Blog Awards er så opp under nesa ekkelt. Jeg syns det er hyggelig når jeg møter på mennesker som jeg ikke har sett på en stund, og som jeg bare får en catch-up fra. Hvordan det har gått i det siste og litt sånn der ting. Men jeg er en så lite mingleperson. Jeg er så dårlig til å mingle. Og alt som står i huet på, altså skal ikke jeg si det, at det her retter seg til alle, men vi, altså det er så, det er bare fasade, og det er bare sånn at man skal gratulere, og man skal liksom, det er så overfladisk, og jeg føler meg så utilpass på sånne steder. Jeg føler meg ikke velkommen. Jeg føler meg i veien, jeg føler meg rar, her passer jeg ikke inn i det hele tatt. Og jeg synes det bare var slitsomt å være der. Jeg synes det var hyggelig fordi jeg fikk dra med mine venner og sånn. Men det var en champagne, ingen liker champagne, altså sikkert noen. Men så får du det her glasset, ikke sant, som smaker dritt. Og så prøver du å finne nærmeste blomsterpotte som du kan kaste den elendige drikka i, for det smaker jo høgg. Og så går du rundt deg i sånne der trange klær, og så skal det være så pen som mulig, og det er der du skal skape kontakter, og det er det sånn. Nei, vet du hva? Jeg trives her på mitt soverom ved å lage videoer til dere. Det er det jeg liker å gjøre, å dra på sånne der gallagreier. Ja, jeg kan godt gjøre det, men jeg trives ikke. Jeg synes det er fryktelig ubehagelig. Det gjør jeg. Jeg har ingenting der å gjøre. Jeg har ingenting på en rød løper å gjøre. Nei. Vet du hva? Men outfitten min var on point. Jeg hadde akkurat farget håret lilla, og jeg følte meg kjempefresh. Og jeg var klar. Jeg gjorde det beste jeg kunne ut av kvelden, men jeg dro tidlig. Jeg dro veldig tidlig. Her hadde vi en dag med angst, ja. Året... Meg som hørte på TikTok at fettet som blir borte når du trener oksiderer, og så puster du det ut, det er ganske nasty. Som jeg sa i en video om alkoholproblemer, så drakk jeg jo en del både i fjor og starten på det året her. Så jeg har jo ekstremt mange fylla videoer på den snap-rullen her. Men takket være korona så har jeg klart å holde meg unna og drikke langt ifra samme mengde, altså på en kveld, og også hvor ofte jeg drikker. Nå kan det hende at jeg tar meg et vinglass med en venninne, ha den en måned, liksom. Og det holder. Vet du hva? Jeg synes det var kjedelig å gå gjennom sånn. 2020 for meg har vært et år hvor jeg har vokst ekstremt mye. Og med det så mener jeg at jeg har alltid stått på mitt. Jeg vet hva jeg fortjener til en viss grad. Men 2020 for meg har vært et viktig år. Og jeg på en måte har... Altså, korona da, har på en måte vist meg hvem som tar kontakt, hvem som vil henge, hvem som vil snakke, hvem som... Jeg måtte bare drikke. Men jeg har vokst på den måten at jeg har sett min verdi da, og jeg har sluttet å være med mennesker som ikke er bra for meg. Ikke nødvendigvis mennesker som slår meg, eller som snakker dritt til meg, eller snakker dritt om meg og sånn, men mer mennesker som jeg har sluttet å bry meg om, fordi at jeg ikke får noen ting tilbake. Jeg har alltid brydd meg veldig mye om mennesker rundt meg, og jeg har på en måte, altså, hver gang en eller annen bekjent da ligger ut på en story at de har en dårlig dag, eller at sånn og sånn og sånn, så har jeg alltid på en måte skrevet til den personen. Eller forskjellige personer da, bare klem hjertet, eller hei, snakk med meg, hei, jeg ser deg. Fordi det fikk jeg litt av da jeg var yngre, og da, på en måte, vet, det er så klisjé å si det, men da vil jeg ikke at andre skal oppleve. Jeg vil at folk skal se en venn i meg da, og det har jeg alltid gjort. Men når man stadig gjør dette her så ofte, og så får man ingenting tilbake, så har jeg på en måte bestemt meg for at det skal jeg slutte med. Og etter at jeg gjorde det, så har jeg kjent på en helt annen energi i kroppen, bare på grunn av det. Nå skal jeg sette meg selv i fokus, og nå skal jeg sette det jeg liker å gjøre i fokus. Bare å tenke det og klare å gjennomføre det er veldig, veldig bra. Så 2020 har definitivt vært et år for self-grow. Jeg har forandret en del på kanalen min. Jeg vil ikke si at det selvironiske lille monsteret som står her har sluttet å fungere, men jeg føler at jeg har blitt flinkere til å nå ut til dere mentally da. At jeg setter dere og deres psykiske helse mer i fokus enn hva jeg gjorde. Eller jeg har på en måte alltid
stått for det, men jeg har heller vist det på en annen måte det året her enn hvordan jeg har gjort det tidligere da. Jeg har jo veldig lyst til å gjøre andre ting med YouTube, og fokusere litt på andre ting enn hva jeg har gjort. Jeg har jo også begynt å date en fyr, og det her har jeg gjort en stund, og jeg har blitt veldig, veldig glad i han. Så han er jo definitivt noe som også har fått ting til å fungere i mitt liv, og jeg har blitt mye mer glad, og jeg har fått mye mer selvrespekt, og han er veldig flink til å fortelle meg hva jeg er verdt og se meg. Og takk Gud hver dag for at han endelig har gitt meg noen som jeg føler passer på meg og respekterer meg. Og en person som jeg ikke må hige etter, men at jeg får like mye tilbake. Det føles veldig deilig, det har jeg ikke opplevd. Aldri. Jeg har også fått veldig mye mer nærmere kontakt med venner. Camilla og Juliette er jo to jenter jeg har blitt ekstremt glad i det året her, og som har hatt en kjempestor betydning for meg det året her, egentlig. Camilla var jo min aller, aller, aller beste venninne for en del år siden, og jeg føler på en måte at hun alltid har vært det. Hun har alltid vært der for meg. Men vi begge har hatt våre greier, og nå har vi møttes igjen. Det er så hyggelig. Jeg elsker Camilla og hele mitt hjerte, og jeg vet det er mange av dere som også husker Camilla, og som ønsker at vi skal lage videoer igjen, og det hadde vært veldig gøy å få til. Så jeg føler at jeg har tatt mange riktige avgjørelser det året her, og at jeg har fokusert på de riktige tingene. Året startet ikke så veldig bra, men jeg har håndtert korona mye bedre enn hva jeg trodde jeg kom til å gjøre. Og det er fordi at jeg bor jo i et hjem med andre mennesker. Frem til juni i år så bodde jeg jo med 4 andre mennesker som jeg så hver dag, og jeg har på en måte hatt min vennekrets rundt meg som har vært viktig for meg. Jeg jobber jo hjemme, så jeg er jo vant til å være ensom på en måte da, sånn at det er liksom ikke, jeg har ikke en sånn stor omveltning. Jeg har jo flere venner som har hjemmekontor og som føler at hele deres verden er snudd på hodet, og det skjønner jeg, og det å se psykisk stabile mennesker hitte bånd, det er jeg misunner jeg ingen, altså. Så sånn sett så er det jo en ting som treffer meg. Og når jeg var hjemme på juleferie også, så besøkte jeg besteforeldrene mine. Men jeg hadde 2-3 meters avstand, og jeg satt i sofaen lengst vekk, og de satt i hver sin stol på andre siden av stua. Og det å ikke ha sett besteforeldrene sine på et par år, og når du endelig gjør det, så får du ikke gitt dem en klem. Og Momo sa jo det til meg, at det føles så unaturlig. Du sitter der, men jeg kan ikke gi deg en klem. Så for meg så hittet korona da. Det var da på en måte jeg innså hva det faktisk gjør da. Og når jeg tenker på dere eller andre mennesker som er vant til å se besteforeldrene sine ofte, og som plutselig ikke kan gjøre det lenger, det må være helt jævlig. Så sånn sett så går det jo greit for min del. Jeg bor i Oslo, jeg har ingen familie her, eller jeg har faren min da, som jeg har møtt en gang i år. Eller noe. Ellers så er det jo en ting jeg driver og jobber med til dere, som jeg gleder meg enormt mye til. Det blir lansert i år. Det heter jo lansert, vet du ikke hva det er sånn. Det blir lansert i år, litt senere i år. Det er noe jeg gleder meg veldig til, og noe jeg har hatt lyst til å gjøre siden jeg flyttet fra mamma da jeg var 14. Litt før faktisk. Jeg vet egentlig ikke hva jeg skal si. Jeg føler jeg har så mye følelser og tanker om ting. Men jeg har det veldig bra. Det er mange som spør, fordi jeg har plutselig ikke vært så aktiv på Instagram eller Snap eller YouTube også. Går veldig fint med meg. Jeg bare for tiden fokuserer litt fordelt på andre ting også, ikke kun YouTube, og da blir jeg litt fraværende, og det beklager jeg veldig for. Men jeg ser veldig, veldig frem til YouTube 2021, og jeg har masse tanker om hva jeg har lyst til å gjøre. Men gjerne også skriv i kommentarfeltet om det er noe dere har lyst til å se fra meg fremover. Om det er noen nye serier. Snart så skal jeg filme en ny under dyna med helsesøster. Det er på tide. Eller jordmor er hun jo da. Jeg var veldig takknemlig for at jeg har dere, og for at jeg har den muligheten her, og jeg har lyst til å utnytte den så godt jeg kan. Jeg håper at dere kommer dere fint gjennom koronatiden, og at ikke det tærer på så alt for mye. Jeg klarer meg veldig bra enn så lenge, og så får jeg håpe at det fortsetter sånn. Og så nå settes jo vaksinen i gang, og har allerede gjort det. Over 2000 i Norge er vaksinert nå, og det er superduper. Det er jo fremdeles mange, mange 100 000 flere som skal vaksineres, så jeg vet ikke helt hva denne videoen ble. Men jeg savner å snakke med dere. Men jeg har det veldig bra, hvertfall, til dere som spør. Jeg sover mye, det gjør jeg. Jeg sover mye. Jeg har nok et snev av depresjonen inni meg som hitter her og der, og som gjør meg veldig trøtt. Men sånn, det får bare være. Jeg sover, og så går det bra. Jeg er veldig glad i dere. Takk for at dere fremdeles er der og følger med på kanalen min. I love you guys. Gleder meg til 2021. Det håper jeg dere også gjør. Så snakker vi i neste video. Ha det.